Det står slik i Jesaja kapittel 55. Og alle de som tørster, kom til vatna, og de som ingen penger har, kom, kjøp og et. Ja, kom og kjøp uten penger og uten betaling, vin og mjølk. Hvorfor veg du ut penger for det som ikke er brød, og lønner dukker for det som ikke kan mette? Hør på meg, så skal de ete det gode, og sjela dukker skal glede seg over feite retter. Vend øyra hit og kom til meg. Hør, så skal sjela dukker leve. Og jeg vil gjøre ei evig pakt med dukk, og gi dukk Davids rike nåde, den usvikelige. Fra Johannes' åpenbæring kapittel 22 leser vi slik. Jeg, Jesus, har sendt min engel for å vitne om dette for dykk i kyrkjelyene. Jeg er Davids rotrenning og ett, den klåre morgenstjerna. Anden og brura sier kom, og den som hører det, han sier kom, og den som tørster, han kommer. Og den som vil, han tar livsens vatten ufortjent. La oss fortsette å be. Kjære gode himmelske Far, takk for at du ved din ånd samler oss. Takk for at du har gitt oss denne dagen for å igjen kunne åpne oss for oppstandelsens kraft og at du lever midt iblant oss, Herre Jesus Kristus, vår frelser, vår venn, og du som også finner hele veien fram til oss, der vi er, med vårt liv, slik det kjennes, hva vi har gjort og tenkt. Takk, Jesus Kristus, at du vil noe med oss, og vi ber, Herre, at vi nå, denne stunden vi skal få ha sammen, at du kunne være her og gjøre din gjerning gjennom ditt ord med oss. Vi ber i ditt eget dyrebare navn. Amen. Det hellige evangelium, det leser vi hos evangelisten Johannes i kapittel 4 og fra vers 4. Jesus måtte reise gjennom Samaria, og der kom han til en by som het Sykar, like ved det jordstykket Jakob ga sin sønn Josef. Der var Jakobs kilden. Jesus var sliten etter vandringen, og han satte seg ned ved kilden. Det var omkring den sjette time. Da kommer en samaritansk kvinne for å hente vann. Jesus sier til henne, «La meg få drikke.» Disiplene hans var nå gått inn i byen for å kjøpe mat. Hun sier, «Hvordan kan du, som er jøde, be meg, en samaritansk kvinne, om å få drikke?» For jødene omgås ikke samaritanene. Jesus svarte, «Om du hadde kjent Guds gave og visst hvem det er som ber deg om drikke, da hadde du bedt ham.» Og han hadde gitt deg levende vann. Herre, sa kvinnen, du har ikke noe å dra opp vann med, og brønnen er dyp. Hvor får du da det levende vannet fra? Du er vel ikke større enn vår stamfar Jakob? Han ga oss brønnen, og både han selv, sønnene hans og buskapen drakk av den. Jesus svarte, den som drikker av dette vannet blir tørst igjen, men den som drikker av det vannet jeg vil gi, skal aldri mer tørste. For det vannet jeg vil gi, blir i ham en kilde med vann, som veller fram og gir evig liv.
Kvinnen sier til ham, «Herre, gi meg dette vannet, så jeg ikke blir tørst igjen, og slipper å gå hit og hente opp vann.» Da sa Jesus til henne, «Gå og hent mannen din, og kom så hit.» «Jeg har ingen mann», svarte kvinnen. «Du har rett når du sier at du ikke har noen mann», sa Jesus. «For du har hatt 5 menn, og han du nå har, er ikke din mann. Det du sier er sant.» «Herre, jeg ser at du er en profet», sa kvinnen. «Våre fedre tilba Gud på dette fjellet, men dere sier at Jerusalem er stedet der en skal tilbe.» Jesus sier til henne, «Tro meg, kvinne, den time kommer da det verken er på dette fjellet eller i Jerusalem dere skal tilbe far. Dere tilber det dere ikke kjenner, men vi tilber det vi kjenner, for frelsen kommer fra jødene. Men den time kommer, ja, den er nå, da de sanne tilbedere skal tilbe far i ånd og sannhet. For slike tilbedere vil far ha. Gud er ånd, og den som tilber ham, må tilbe i ånd og sannhet. Jeg vet at Messias kommer, sier kvinnen. Messias er det samme som Kristus. Og når han kommer, skal han fortelle oss alt. Jesus sier til henne, det er jeg som snakker med deg. Hellige Far, ditt ord er sannhet. Hellige du oss i sannheten. Amen. Vi hørte først at Jesus måtte reise gjennom Samaria. Og vi sier av og til, jeg måtte. Bare ta en telefon. Vi kan si jeg måtte bare ta et besøk, eller jeg måtte et eller annet. Og det sier vi av og til når ikke vi helt vet hvorfor. Og det har vært en sånn litt indre innskytelse, så sier vi av og til det, kanskje noen. Jeg tror det er litt det som skjer her. For det er nemlig sånn at Jesus måtte jo egentlig ikke reise gjennom Samaria i en viss forstand, geografisk eller på annen måte. Det var liksom ikke noe sånn opplagt grunn til at han måtte reise gjennom Samaria. Så jeg tror vi her står overfor en påminnelse om at Gud, og er det en som tok imot Guds innskytelser og påminnelser, så var det Jesus. At det var en annen type jeg måtte. Det er noe sånn guddommelig. Jesus er ledet, han må inn i Samaria, og det er Gud som da leder ham. Og dette kan like gjerne dreie seg om en veldig viktig påminnelse til oss. Her vi er samlet, så kan kanskje vi, ut fra det vi her hører, av hvordan Gud sender Jesus, så kan vi nesten tenke, og kanskje nettopp tenke, og åpne oss for, at Jesus må hit nå. Fordi han vil deg noe nå. Jeg tror det kan handle om det, og vi skal se litt hva teksten ellers utfolder, som kanskje nettopp bekrefter det. Samaria er et område som jøder nettopp ikke måtte til. Dit må du ikke gå, kunne sannsynligvis vært sagt til de fleste jøder. Der var det dårlig stell, åndelig talt. Og hvis det var ekte i det hele tatt, deres form for kristendom ville vi sagt. Eller de ville sagt, urene er de egentlig samaritanerne. Pass dere. Jeg husker en episode, og sånt glemmer man jo ikke så lett da, i Sør-Afrika. Jeg var der noen år. Og så møtte jeg en hvit, europeisk ættet kirkemann, godt voksen alder, hadde sikkert lang erfaring og trofast nærvær i kirken. Han hørte at jeg var med på og undervise afrikanske studenter som skulle bli prester. Og så var han veldig nysgjerrig. Så spurte han en del spørsmål, og så hadde han til slutt selve spørsmålet. Og det lød sånn. Og det gjaldt afrikanere, som ikke hadde samme hudfarge som oss.
Kan de være ordentlige kristne? Og han hadde sannsynligvis levd et helt liv, et langt liv, innenfor kirken, hørt Guds ord, og spurte det spørsmålet. Kan de være ordentlige kristne? Og da er vi litt inn på dette som er mellom jøder og samaritanere, tror jeg. Pass dere, hold avstand. Og så får vi altså høre med en gang, ditt går Jesus. Han hverken diskuterer eller spør noen som helst. Han går dit, han må gå dit. Og dette er altså veldig håpefullt for oss, også på en annen måte. Fordi når vi har litt kontakt med oss selv, så vil vi kanskje nettopp kjenne at vi er virkelig ikke et passende sted for Jesus å komme til. Hvis vi egentlig tenker over det, hvordan du har levd, hvordan du har trodd, hvordan ditt hverdagsliv er preget av lydighet mot Jesu vilje og hans godhet og hans kjærlighet i praksis, så kan det hende du merker at du er simpelthen et område som ikke kan være attraktivt for Jesus å komme til. Og så får vi høre her, Jesus bare, så å si, skritter over alt som ligger imellom av dårlige ting hos oss, og kommer. Han må komme. Han vil komme, og han vil oss noe. Og allerede her aner vi liksom hvordan evangeliet er om hva Jesus gjør, er så stort. Han sørger selv for å overvinne alt som på en måte ligger imellom oss og han, du og han. Og så kom han til en by som het Sykar, og det er en liten ubetydelig by som ingen helt vet hvor, tror jeg, i dag, hvor var hen. Men vi vet noe kanskje mer interessant enn det, nemlig at den byen er forbundet med et jordstykke som er forbundet igjen med Jakob og Josef, og til alt overmål en brønn eller en kilde. Det forteller Johannes. Han vil tydeligvis ha med det som en sånn liten note til fortellingen. Der var det et jordstykke, Jakob, Josef og en brønn. Og det aner meg at Johannes vil, for de som lytter til det han har å fortelle, og det er denne fortellingen da, at han vil antyde noe. Hvem var Jakob? Jakob var en luring. Jakob var egentlig en som lurte til seg første fødselsretten, og han er en som senere overfor svigerfaren sin lurte og trikset og ordnet, og det er rett og slett en ikke veldig vakker historie. Han er den som ender opp og kjemper med Gud. Den han er. Og han ender opp med å kjempe med Gud og bli stående for Gud, og det fikk han navn etter. Han som står for Gud, eller han som kjempet med Gud og vant Israel. Hele navnet til Guds folk oppstår med Jakob. Og for ikke å snakke om Josef, som var en som var kastet vekk og var ingenting, og var helt ødelagt nesten i forhold til sine brødre. Han blir selve håpet når hele folket er i stor nød. Her er det et jordstykke og en brønn som er knyttet til Jakob og til Josef. Og så er det en brønn. Det er masse håp i det. Når den er tørst, når den ikke har vann. Og vann og liv og vann og renselse og vann. Og, det er veldig sterkt bilde bare. Og så er det jo sterkt i seg selv. Det har du prøvd hvis du er skikkelig tørst og ikke har fått vann på en dag. Hva det betyr å kunne drikke. Johannes vil fortelle det før han fortsetter. Og så forteller han også noe annet som er egentlig litt rart at han tar med. Han sier at det er den sjette time. Og det kan være noe som vi ofte sikkert har hørt som et poeng, at det var midt på dagen, at det var veldig varmt, og at det var ikke lett for denne kvinnen og sånn. Det vet vi jo. Det kan jo hende er noe som kan sies. Det står ikke noe om det. Men det Johannes senere sier om den sjette time, det skal vi se på litt senere, faktisk. For denne sjette time, det aner meg at Johannes vil allerede her peke på noe som skjer i den sjette time. Vi kommer litt tilbake til det. Og det at Jesus var sliten. Han var mer enn sliten litt senere. Og Johannes beskriver det litt på samme måte, sånn at han allerede her ser ut som han har kontakt med noe som skjer lenger ute i selve den store fortellingen om Jesus.
Men kvinnen kommer altså for å hente vann. Det noe helt hverdagslig. Det ganske tungt sannsynligvis for henne å gjøre det. Det en plikt. Det slitsomt. Så vi ser for oss altså en kvinne som kommer for å hente vann, rett og slett. Og vi ser for oss, helt menneskelig, en sliten Jesus, som tørst. Og det ligger ganske langt framme i han. Sånn at når han spør etter vann, så det fordi han rett og slett veldig tørst. Og kjenner hva det å være tørst. Men denne kvinnen, hun jo en Jesus ikke skal snakke med. Det ligger jo i hele sammenhengen her. Og det når Jesus har spurt om å få vann, så virker det jo nesten litt uhøflig, fordi hun svarer jo ikke på det. Hun svarer på noe helt annet. Og det sannsynligvis fordi det det sterkeste som nå skjer. Hun visste jo hva det var å få opp litt vann til denne mannen. Men det hun faktisk ikke opptatt av i første omgang. Hun opptatt av at, snakker du med meg? Og det tar hun tak i. Og hun kjenner at for henne det helt utenkelig at han, en mann, en jøde, skal snakke med henne. Og hva hun rommer av selvfølelse rundt det ikke godt å vite. Men det kan gå til henne at hun rett og slett kjenner at dette her stemmer ikke. Dette går ikke. Og så har hun sine erfaringer med menn. Men så opplever hun altså at her det en som vil meg noe. Han tar kontakt. Og vi skjønner jo ikke det, for det ikke så sterkt ofte å ta kontakt med hverandre, men her, dette en veldig sterk hendelse, at han tar kontakt som mann og som jøde. Og det dette hun griper tak i, og Jesus benytter da anledningen til noe som ganske stort da, akkurat som han skjønner at hun kjenner at dette noe som ikke passer seg, fordi hun den hun nemlig en samaritansk kvinne. Og så snur Jesus hele oppmerksomheten, som hun sannsynligvis har på seg selv, for dette passer seg ikke, sånn som jeg ikke sant? Og så snur Jesus oppmerksomheten og sier, hvis du visste hvem jeg var, så ville du be om vann. Og hvis du hadde kontakt med din tørst, det sier han ikke, men det jo det som ligger i det, så ville du spørre meg om vann. Så sier han mer, og så ville jeg gi deg det. Og så åpner han opp til et utrolig løfte, at du vil kunne drikke vann, og han utdyper jo det litt senere, et vann som veller fram og gir evig liv. Og dette veldig sånne rene ord for pengene, som vi sier, og så det veldig tydelig uttalt, evig liv skal den få, som altså drikker av det vann jeg vil gi. Så blir hun altså betatt av ord som sannsynligvis litt uforståelige, men veldig, veldig store. Og hun vi må se litt på hennes reaksjon nå. Nå har Jesus sagt det. Du skal få evig liv. Men hvordan det hun reagerer? Dette en skuffelse. Den må vi kanskje ta litt inn over oss. For hva det hun mest opptatt av? At hun neste dag kanskje skal slippe å bære vann. For det så tungt, og det så slitsomt. Så nå har hun også fått for seg hva Jesus faktisk sier om evig liv, og hvordan hun skal få det. Og så hun på sin side mest opptatt av å slippe å gå og hente vann. Og dette veldig typisk oss, tror jeg. At før vi vet ordet det, så også det store med Gud og Jesus på en måte koker ofte ned til å bli noe. Har jeg nytte av det? Virker det? Får jeg det litt bedre av det? Blir det bønnesvar av det? Og så blir vi så engasjert av meg og mitt, også når det gjelder det helt store med Gud, evig liv, Jesus kjærlighet. Nå tenker jeg på i praksis, altså, til hverdags, hva som egentlig skjer i oss, så vi så ofte opptatt av det nære, som igjen veldig knyttet til vårt eget behov, lyster, trang til å ha det bra når ikke vi har det bra, og sånn. Så kvinnens reaksjon på det store Jesus kommer, altså denne skuffende reaksjonen.
Men tror du Jesus gir seg? Han gjør ikke det. Han går videre med henne. Det vil si, det gjør han først etter at hun har blitt stoppet litt i sin tankegang. Hvor hun, jeg vet ikke om hun sier det, men det er nesten som å si, hvem tror du du er? Det er nesten det hun sier. Fordi han har sagt så store ting. Og det er jo sånn vi reagerer også når vi hører noe veldig stort, så vil vi liksom, hva er det for noe? Og det tester hun ut. Og så viser hun til Jakob og til Josef. Og det er det største hun kan tenke seg, og som hun er oppdratt til å tenke. Og dette med Messias også knyttet seg til en sånn ny profet som skulle komme. Men det var altså Jakob og Josef og dette som var det største. Du er vel ikke større enn dem? Og så var det sannsynligvis nettopp det Jesus nå vil. Jo, han er veldig mye større enn Jakob og Josef. Sånn at kvinnen må på en måte slippe noe av sin gamle religiøsitet. Det som liksom er det helt store for henne, det er faktisk ikke stort nok i møte med Jesus. Og her brytes det. Hun må på en måte slippe noe av sitt tilvante gamle engasjement. For rett og slett å ta inn hvem Jesus her sier han er. Og så kunne møtet vært over når kvinnen har hørt dette og tenker sitt, så slipper jeg å gå hit og bære vann. Så kunne hun gått hjem etter dette møtet og kanskje håpet at det var en forandring neste dag, og ikke så traurig dette livet hun levde. Men Jesus vil henne noe mer, og så skjer det noe litt annet. Så langt ser det ut som Jesus har, og dette er typisk Herren, tror jeg, han vil at vi på en måte skal få inn hvem er jeg? Underforstått, hvem er jeg i praksis for deg? Vi er veldig opptatt av oss selv, ikke sant? Hva som skjer og hvordan er det med oss? Han vil ofte ha oppmerksomheten. Hvem er jeg? Ser du hvem jeg er? Vet du hva jeg er god for? Han vil ha oppmerksomheten vår dit. Og sånn holder han på helt til han på en måte får dette fram, hvem han er. Og så ser det ut til at denne kvinnen skal flytte fokus litt. Hvem er du? Og så kommer det nesten som lyn fra klar himmel, hvis denne samtalen så langt har vært ganske god, så er det sånn at han trykker på et meget ømt punkt som kunne fått denne samtalen til å sprekke helt og godt, og en dør kunne slått hvis det var noen dør der, det var det sikkert ikke. Men du skjønner liksom at dette er konfliktfylt. Gå og hent din mann, sier Jesus. Helt sånn, uten at han har innledet dette. Og det tror jeg handler nettopp om det. Men hvem er du? Hvordan har du det? Hvordan er det? Hvordan er det å være deg? Ligger i dette spørsmålet. Gå og hent din mann. Jeg har ikke noen mann. Det er den vanlige reaksjonen vi ofte har. Jeg kjenner det selv. Når noen vil inn på noe som jeg ikke er helt parat til å fortelle noe særlig om, så sier jeg jo takk, bare bra. Eller jeg fornekter, eller... Det er veldig lett for oss å beskytte oss når det gjelder å ta en ordentlig kontakt med hva som beveger seg i vårt indre. Og hun har altså ingen mann, sier hun, og håper sannsynligvis at dette temaet er over. Men det er det ikke. Heldigvis er det ikke over, enda det kan være ganske smertefullt det som skjer nå, hvor Jesus bare åpner opp og sier, du har hatt 5 menn, han vet alt. Hun trenger ikke bruke noen som helst ord på hvem hun er og hvordan hun har det. For nå tar hun på en måte dette inn ved at hun ser at Jesus ser alt. Og da kan hun også bevege seg til seg selv, som vi hører i en annen fortelling, hvor selve vendepunktet skjer. Han som satt med grisemat og hadde ødelagt hele sitt liv, og kom til seg selv. Og skjønte hvem far var. Her er det akkurat samme vendepunktet, virker det som skjer med denne
kvinnen og Jesus. Du har hatt fem menn, og senere er jo dette hun vitner om. Jeg har møtt en som har sagt meg alt jeg har gjort. Og det er tydeligvis befriende. Det har vært smertefullt og befriende. Men det ser altså ut til at Jesus må liksom slåss litt med oss ofte, for at vi skal faktisk møte oss selv. Det er ikke så helt opplagt. Det er veldig lett, og det ser vi med kvinnen her. Hun er ganske rask nå på å dra opp kirkelige temaer. Mye lettere å snakke om. Jerusalem eller Garesin. Hvor skal vi til det? Og det kan bli en endeløs samtale, ikke sant? Hva heter det for noe, Sosta? Luthersk, ikke så luthersk, karismatisk, ikke så karismatisk. Altså alle disse tingene som gjør oss usikre, og vi vet ikke helt hva, og vi plundrer. Vi blir aldri helt ferdig med det, ser ut til heller. Det ligner dette her som kvinnen drar opp. Hvor skal vi tilbe? Garesim eller Jerusalem? Kunne vi tenke oss at Jesus burde ha gått ordentlig inn og sagt, han sier noe da, om frelsen kommer fra jødene. Han slår noe helt fast. Men ellers ser det ut som han forlater selve temaet. Verken Jerusalem eller Garesim. Hun skal slippe og måtte liksom slåss videre med den type engasjement. Det fører sannsynligvis ingen steds hen å være på det. Men så hentes hun altså inn og sier Jesus, den time kommer og er nå, da det skal tilbes i ånd og sannhet. Verken Jerusalem eller Garesim. Og det minner oss da om at Jesus vil ikke bare minne oss om at vi skal be, og hvor vi skal be for så vidt, men han sier tilbe. Tilbe. Tilbe er noe litt annet enn bønn. Bønn er ofte knyttet til noe vi vil ha, ikke sant? Og temaer vi har innabords, og vi vil gjerne ha svar på. Og det skal vi få lov til å leve i. Det vet vi godt. Tilbe er jo mye mer dette at vi kommer innenfor Guds ansikt. Det er helt ufattelig at den hellige Gud er her, og jeg er også her. Med mitt liv, med mitt ansikt. Og tilbedelse er jo dette at vi er sammen. Gud ser meg, og jeg med mitt hjerte får se Gud, i hvert fall gjennom Jesus. Og ikke som en teori, men som et nærvær, som en hendelse. Tilbedelse er at vi blir dratt ved Guds ånd inn i dette nærværet. Og derfor er det så ille at vi blir så opptatt av de ytre tingene, hvordan det skal være og sånn, ikke sant? Det kan jo drive oss veldig mange retninger. Og Jesus vet at det dyrebare her er jo at du, kvinne, og du, mann, kommer innenfor Herren med ditt liv i ånd og sannhet. Det betyr med det livet du har, med den du er, med alt som er vondt og smertefullt, og du savner, og med konfliktstoff, og jeg vet ikke hva, at du akkurat der du er, så kommer jeg. Det har han jo vist nå, hvordan han kommer helt fram til denne kvinnen. Der skjer bønnen og tilbedelsen. Og her ligger det en utrolig invitasjon til å leve i tilbedelse. Nær sagt gjennom alle dagens hendelser og timer. Herrens nærhet. Og det handler veldig ofte om at vi trenger å komme til oss selv. For hvor ellers møter Gud oss enn der vi er. De vi er. Og det blir sant, det som om oss selv. Så ser det ut som det helt til slutt her er enda en liten eller stor sak som ser ut til å kunne glippe. Så det er nesten ikke grenser for hvor mye, hva skal jeg si, sjelesorg da Jesus byr denne kvinnen, og som jeg tror vi trenger. Og det er følgende. Når hun nå får høre det, og vi må tenke at hun hører det og tar det inn, og det blir stort for henne, så ser det ut som det switcher over for henne i noe som ligger der fremme. Og det er jo sant. Når Messias kommer, skal han fortelle oss alle ting, sier hun. Det blir liksom hennes tema at, ja, himmelen der fremme. Det er viktig, og det er stort, og det er flott.
Men sannelig er det noe med at Jesus ikke bare vil at hun skal tenke der fremme, og kanskje en gang. Men så skjer det helt, helt store da. At Messias, og det rommer, ikke sant, det store gjennombruddet for henne, men det er langt der fremme, så sier Jesus, det er jeg. Det er jeg som nå snakker med deg. Og det er hun seg bevisst, at han står og snakker med henne. Og så er det Jesus altså som fastholder at Messias, frelseren, det nye livet, selve forløsningen, er jeg. Her har du meg. Og så inviterer han henne altså inn i det nye livet, ved at han simpelthen fant hele veien fram til henne, som den han er. Og så hjalp han henne til å være den hun var. Det er ikke noe særlig flott bilde, men det var helt greit, for Jesus er den han er. Og da kan det hende vi ikke blir så rart å dvele litt ved det Johannes begynte med å si. Det var det med en sjette time. Og dette at Jesus er sliten. For senere, og i slutten av fortellingen til Johannes om Jesus, så får vi høre at Jesus tørstet. Og det er sagt på en ganske lik måte. Og i Johannes evangeliet er det veldig mye spennende akkurat sånn, språklig faktisk. For han bruker ord og begrep som ofte knytter ting sammen gjennom det han skriver. Jeg tørster, sier Jesus. Og det er i det øyeblikket når Pilatus setter seg på dommersetet. Og hevder, her er jødenes konge. Og jødene svarer, og det blir dommen. Fordi Pilatus sitter på dommersetet, det er sånn Johannes vil fortelle det, ikke sant? Nå lyder dommen, og Pilatus sier seg jo, korsfest ham. Korsfest ham. Og det skjedde i den sjette time, sier Johannes, at det er fullbrakt. Og dermed så er denne fortellingen om kvinnen, det er en så varm innbydelse til oss, som handler om hva Kristi frelsesverk er for noe, og hvor nært det er i våre liv, og hva han har betalt for det. Og denne tonen i det vi leste fra Jesaja-teksten, hvor det står, kom alle som tørster, kom til vannet, dere uten penger, det er det som er så fortvilet når vi skal kjøpe noe og så har tatt noe, ikke sant, som koster 700 kroner, og så har vi hverken bankkort eller penger på oss, det er sånn, det går jo helt i stykker, for vi har ikke penger. Nå står det, kom og kjøp uten penger. Når du kjenner, du har ikke det som skal til. Og når du kjenner det, så er du i det punktet at Jesus er akkurat der. Kjøp uten betaling. Jeg er her med mitt fullbrakte frelsesverk. Vend øret hit og kom til meg. Hør, så skal dere leve. Og så lyder det noe som lyder i nattverdmåltidet også. Dette er den nye pakt i mitt blod. Jesaja, jeg vil slutte en evig pakt med dere. Så nært er det. Og i Johannes åpenbaring, helt til slutt, og til slutten av hele Bibelen egentlig, så hører vi denne replikkvekslingen mellom bruden og brudgommen. Eller ånden og bruden, skulle jeg si. Og den er veldig enkel. Og det er kanskje det handler om. Hver eneste dag, og til slutt. Det er at Jesus sier til deg, kom. Og så er det at du finner fram til ditt hjertes dypeste gjensvar, og det er nøyaktig det samme. Kom. Og så skjer det møtet, og så skjer den foreningen, og så er det det vi på den siste dag skal få oppleve, og som vi kjenner igjen, at Herren skal si, kom. Og alt i oss, om vi blir bevart i troen, skal si, kom. Og så er vi over
i den andre virkeligheten. Amen. Herre, vi ærer ditt navn. Vi takker deg for ditt ord, og mest av alt Jesus Kristus, at du nå er her gjennom ditt ord og har kommet helt fram til oss. Så ber vi, Herre, om at vi også på en eller annen måte må gå hjem, i den grad vi har noe av dette kvinnen hadde, som hun ikke hadde åpnet inn til. Herre, vi ber om å få være akkurat der vi er med våre liv, og at du får ta oss inn til deg sånn. I Jesu navn ber vi. Amen.